So, her, her er der små dyrerben. Oh, ja. De gjør og humler er kanonviktig for matproduksjon i hele verden. NIBIO lager nå et verktøy som skal hjelpe kommunene til å ta vare på leveområder for pollinatorer. Det kan for eksempel være at du har planter i hagen din som insektene liker. Det er mange blomsterarter rundt omkring i byen, sånn at pollinator kan flytte rundt omkring fra sted til sted. Og da gjør det kanskje ikke noe om du har det litt sånn litt ufjelget i hagen din av og til. For det er så utrolig gode hus for de små krypene.